logiske konnektiver. Hvordan kan vi slå sammen flere simple utsagn? Jo, vi bruker noe som heter logiske konnektiver, og det skal vi se nærmere på i denne videoen. Logiske konnektiver, det er logiske operasjoner som slår sammen simple logiske utsagn til sammensatte logiske utsagn. Så vi deler inn noe med ord og med symbolikk, og et logisk konnektiv er ikke, som har symbolet det der, og er en logisk konnektiv og har symbolet dette, eller som har symbolet som en V, hvis så, som har dette symbolet, og hvis og bare hvis, som har dette symbolet. Logiske konnektiver. La oss se på utsagnet P, som er at 2 er mindre enn 5, og vi ser også et utsagn Q, som vi kaller 1 er mindre enn 2. La oss se på det, en liten oversikt og lage en tabell med ord, ord og formel, kunstsymbolikk og om det er sant eller usant. For husk, et logisk utsagn er enten sant eller usant. Ikke P, det betyr ikke 2 mindre enn 5, og det har dette symbolet, og det er en usann. Prøv å innse overfor deg selv hvorfor dette utsagnet er usant. P og Q, det er 2 mindre enn 5 og 1 mindre enn 2, som symbolsk skrives på denne måten, og som er en sann påstand. Prøv å innse hvorfor det er sånn som dette, hvorfor denne sammensatte logiske utsagnet er sann. P eller Q, det er 2 mindre enn 5 eller 1 mindre enn 2, som skrives symbolsk på denne måten, som også er en sann, sant utsagn. Hvis P, så Q. Hvis 2 mindre enn 5, så 1 mindre enn 2, som symbol skrives på denne måten, og som er en sann påstand. Definisjon av logiske konnektiver. La P og Q være to vilkårlige logiske utsagn. Og da definerer vi følgende logiske konnektiver. Dette symbolet betyr ikke P. Den er sann hvis P er usann, og vice versa. Vice versa betyr omvendt. P og, altså det symbolet der betyr P og Q. Sann hvis både P og Q er sanne. Og disse symbolene betyr P eller Q, som er sann hvis P, hvis minst én av P eller Q er sanne. Dette symbolet betyr hvis P, så Q. Dersom P er sann, så må Q være sann. Dette symbolet betyr at P og Q er ekvivalent. P er sann hvis og bare hvis Q er sann. Dette var litt vanskelig. La oss se på noen eksempel, så blir det litt bedre å forstå. En kommentar. Dette er de konnektivene vi har, og med dem så kan vi lage et sammensatt utsagn fra simple logiske utsagn. Kommentar 2. Ekvivalenssymbolet, det har vært brukt tidligere, så vi skal se litt nærmere på det senere, for det brukes ganske ofte. La oss se på et eksempel om implikasjon. P er altså et logisk utsagn som sier Ole bor i Oslo. Q, Ole bor i Norge. Knyttes disse to utsagnene via implikasjon eller ekvivalens? Implikasjon er dette tegnet, altså pil ene veien. Ekvivalens er altså pil begge veiene. Og da er spørsmålet som sagt, knyttes utsagnene P og Q med implikasjon eller ekvivalens? La oss se på det. Ole bor i Oslo. Ja, men det impliserer jo, det betyr jo at Ole bor i Norge. Så P impliserer Q. Ole bor i Norge. Ja, men det impliserer ikke nødvendigvis at Ole bor i Oslo. Fordi at Ole kan jo for eksempel bo i Stavanger. Så P eller Q impliserer ikke Q. Med andre ord, dette her betyr at P impliserer Q den ene veien, men ikke den andre. Så det er denne som gjør at vi har altså implikasjon i dette tilfellet. La oss ta et lignende eksempel, men denne gangen med ekvivalens. P
Ole bor i Oslo. Q. Ole bor i Norges hovedstad. Knyttes disse utsagnene sammen ved implikasjon eller ekvivalens? La oss se på det. Ole bor i Oslo. Det impliserer jo at Ole bor i Norges hovedstad. Så P impliserer Q. Ole bor i Norges hovedstad. Ja, men det impliserer jo at Ole bor i Oslo. Altså, Q impliserer P. Så konklusjonen her blir at P og Q er forbundet med ekvivalens. Det ene impliserer det andre. Så, nytt eksempel med ekvivalens. Dette her er et tidligere eksempel vi har sett på i forbindelse med rente. Vi skal ikke gå gjennom alle detaljene der, så jeg henviser til en tidligere video. Dette var renteformelen som vi brukte, og så skrev vi at vi skulle løse dette her med R alene, og delte da på eller ganger med 1 over K, slik at vi fikk et ekvivalensbild der, slik at vi fikk dette. Det var det vi gjorde tidligere. Det var det vi gjorde i en tidligere video. Her ser vi at det ene, det øverste, impliserer det nederste, for det betyr at har vi det øverste, så får vi også det nederste, som er liksom samme ligninger, bare at det er transformert til en annen form. Om vi har det nederste, så impliserer det også den øverste, fordi vi kan transformere fra den nederste og opp til den øverste, så de sier samme ting. Med andre ord, vi har ekvivalens, fordi de går begge veiene, både opp og ned. Samme her nå, da det vi gjorde her var å tok fjerde kvadratrot på begge sider, men vi ser det at om vi har den øverste, så impliserer det den nederste. Om vi har den nederste, så impliserer det den øverste. I den forstand at de er matematisk ekvivalent, så har vi den ene, så kan vi transformere oss til den andre. Så, nytt eksempel på implikasjon og ekvivalens. Da ser vi at vi har x i andre. Dette er et litt vanskelig eksempel, men vi tar det likevel. X i andre, den har to løsninger, nemlig x lik 2 og x lik minus 4. Vi bare oppgir det her nå, at det er liksom den komplette løsningen. Så dette her er en ligning som har to løsninger. Det tar vi for gitt i dette tilfellet, for her er det konnektivene vi skal se på. Da ser vi at x i andre impliserer ikke x lik 2. Hva er grunnen? Jo, vi mangler en løsning. Og tilsvarende, x i andre impliserer ikke at x lik minus 2. Hva er grunnen? Jo, vi mangler den andre løsningen. Så, men andre veien går fordi at x minus 2, den er jo en løsning av x i andre, lik 4. Selv om vi mangler en løsning, så, så vil altså x lik minus 2 implisere x i andre minus 4 i dette tilfellet. Og tilsvarende her, x lik 2 impliserer jo også at x i andre lik 4, for det er også en løsning. Så i den første her så har vi ikke implikasjon. Men den andre så har vi implikasjon. Men her ser du at vi har ekvivalens, fordi at x lik i andre lik 4, det er ekvivalent med hele løsningsmengden, der vi har begge løsningene, altså x lik 2 eller x lik 4, x lik minus 2. Så der har vi ekvivalens. Så konklusjon, utifra dette her ser vi at vi må ha begge løsningene dersom vi skal ha ekvivalens mellom ligningene. Konklusjon. Logiske konnektiver, de slår sammen simple utsagn til sammensatte utsagn. De konnektivene vi har er ikke P. P og Q, det er eller, det er hvis så, og det er altså ekvivalens. Og den nederste kalles ekvivalens, og den nest nederste kalles altså implikasjon. Så den nederste ekvivalens, den brukes veldig mye. Vi har faktisk brukt den mye i det forkurset her nå, så vi har på en måte snikinnført det, men først nå da, så har vi sett litt mer teoretisk på det.